Jeg heter for Robin Morken, og jeg er 14 år gammel. Hei, Robin. Hei. Forrige gang så etterlyste de litt mer trøkk. Ja. Litt mer show, liksom. Ja, nå skal jeg... Har du lagt opp til det? Ja, oi, kan jeg prøve på. Ok, er du klar? Ja, ja, du er først klar. Ja, det vet jeg. Lykke til. Ja, det blir folkemusikk, det her. Ja, det er han, jo, men dere er jo ekte norske folkemusikk. Ja, det er for sånn. Ja, ja. Hei, hei. Hei, hei. Hva har du gjort siden sist vi møttes? Du, jeg har... konfirmert meg. Gratulerer. Men vi er veldig forventningsfulle og klar, så det er bare å sette i gang. Vær så god. Greit. Greit. Och så han flörten. Ja. Ska du stoppa? Det er jo en av dine store styrker, det at du kan gå inn på en scene, og så får du all til å bli i godt humør. Og så kan jeg si at kanskje kunne jeg ønsket meg litt mer snert i fela i dag. Ja, men helt litt... trekspill, så skal vi få til snert i fela. Det er fornøyelse å ha deg på din scene der. Tusen takk. Ja, ja, tusen takk for at jeg får til deg. Robin, du er en entertainer. Du säger hej med fela och sån och vi blir nästan alla upp och slår oss på helen här bakom. Så. Du är begeistrad. Tack så mycket. Oh, yes. Tusen, tusen tack. Var god att komma till.